faren min hadde en da jeg var 14-15 år, som jeg fikk lov å kjøre på hytta og sånne ting. Han hadde en hytte i Sverige med sånn grusveier, og jeg fikk lov til å kjøre den der på en runde da. Og da var jeg stukket av skorpionen. Helt, jeg visste at liksom, den bilen her må jeg ha en dag. Faren min ville ikke ha den selv. Han hadde den et års tid og solgte den ganske fort. Og det gikk som med den som mange av Ritmo-abortene. Den ble vraket etter 2 uker i hendene på en 18-åring. Da husker jeg var lei meg. Det var trist. Denne bilen er jo en Fiat Ritmo Abort 130 TC. Og den var ny i 1984. I Tyskland er første eier registrert. Og den eieren hadde den frem til 2006. Da hadde bilen, når den ble solgt i 2006, så hadde den stått i 13 år, så den er lite brukt. Og da er det en Fiat-entusiast fra Danmark som tok den inn og gjorde de nødvendige tingene med den, i og med at den hadde stått så lenge som 13 år. Så det er alt gått over, og den fungerer som en ny bil. Den er fantastisk å kjøre, og den er veldig tight og fin. Og ingen risting som mange andre snakker om. Det er et veldig godt eksempel. De begynte å bli vanskelig å få tak på når jeg var gammel nok til å kjøre bil. De rustet bort, eller de ble kjørt i filler av unge sjåfører. Det er jo mye krefter for en 18-åring å håndtere, og det er litt skummel bil sånn sett. Så er den ekstremt morsom. Så det er klart det kan gå galt det. Og spesielt på vinterveier da. Fiat Ritmo har et veldig dårlig rykte. Den rustet fælt, og etter sigende så skal stålet være fra Sovjet og av veldig dårlig kvalitet. Det rustet i hvert fall i nordiske land hvor man bruker salt. På første året, andre året så var det stort sett ferdig. Men kvalitetsmessig ellers, i drivverk og sånne ting, er det en veldig, veldig god bil, og det er den fortsatt. Den er fin å kjøre, den er tight, og den sitter som en klegg på veien. Sjelen med Abarth, det er at ting er litt fort sammen. Det er et par ting som man tenker at hvorfor ikke kunne vært litt mer gjennomført. Sånn som når de fant ut at de skulle ha Recaro og bøtteseter, så sitter de jo alt for høyt, og de stanger i taket. Så det kommer nesten ikke inn i baksetet, blant annet. Og det Abarth-rattet, da ser du ikke instrumentpanelet. Så det er en del sånne ting som de har skrudd sammen på en sen fredagskveld før helgen kom. Og så har de tenkt, shit, det er jo... Dette her, det funker. Det går fort, men de småtingene, det er det som gir sjel, og som jeg liker veldig godt ved Abarth-biler.